Og så, folkens, så vet dere vel at det er Hans Børli år i år. Den 8. desember så ville Hans Børli ha vært 100 år. Og det er arrangementer, ikke minst i Eidskog i morgen. Men vi har to personer som har et helt spesielt forhold til Hans Børli her. Det er Annelise, som er veldig inspirert av han, og hun har hans tekst på noen av bildene her. Og hun har valgt ut tre dikt som hun synes er spesielle. Og da er det så heldig at vi har fått Frank Eriksen til å lese disse tre diktene. Og Frank, du har jo også helt personlig forhold til Hans Børli. Så da sier jeg så god til deg. Ord i nattemørket. Fra hver liten ting 1964. Får du ikke sove? Nei, jeg ligger her og tenker på en kveld inn på skogen. Ved Nestreia. Det duslete vesle skogshelda, du vet. Det var en sommerskveld. Jeg steig over på steinvar. Nedenfor den mørkne dammen, grimet og svart etter en hard dag med øksa. Da la jeg hendene ihop til ei skål og auste vann i ansiktet på meg. Med småmorten spratt ut i kulpen der, og lommen skreik i vannet nord på jarlene. Så jeg stiger opp på gangstien at se noe blått som lyser bort i løgnet. Det var to små blommerdød. De stod og skalv i søndagvind mellom bykjæra på Elveland. To blomster i sammerskolen, er det nytt det stæla nattesøvn fra dem? Ja, jeg var ung den gangen og hadde møtt deg samme vår. Nå ligger vi her og lyer på høstvind og får ikke sove noen til oss. Annelise Toverud fra Åsgårdsland, med en mor som hadde hamarøtter og med far som hadde solerøtter, har hatt og har Hans Børli som en av inspiratorene sine. Dette sagt dikt av Hans Børli. Og så er det det at jeg og kona mi Edel, vi kjente faktisk han så mange. Vi besøkte mange ganger i Børleng, 2 kilometer fra Skåttu. Dette skjedde i løpet av de 10 siste læreårene av diktningslivet. Hans har også betydd mye for meg, diktet han. Derfor blir dette en spesiell dag, Annelise. Jeg har møtt en kunstner som leser og bruker Børli-dikt, som igangsetter av så mange av sine prosesser. Annelise har jeg kjent bare i forbindelse med denne utstillingen her. Hun kaller utstillingen sin Det er en stemme i alt, ja. Til og fra. Ja. Av alle Børli-dikta som har satt noe i gang inni henne, har hun valgt ut 3 som jeg skal lese opp nå. I tillegg leser jeg Børli-dikt som jeg assosierer med denne utstillingen. Det første av Annelises valgte Børli-dikt bærer titlen til diktsamlingen jeg nettopp leste fra. Hver liten ting. Det gis en navnløs lykke, den kan selv de lykkeligste menn få møte i sin hverdagsgrend. Stans opp og se deg fritt omkring, du står der inne i en ring av enda uforløste ting. Da skjer et under, her og nå, en blomst blir blomst, et strå blir strå, fordi du stanser opp og så. Hver liten ting er stum og blind og lenke til en sorg av vind, til du befrir den med ditt sinn. Blant lyng og løv og vildgras stritt, en stemme visker stilt og blitt, og gi oss, bror vår, liv av ditt. Hver liten ting av lyst og nød er verd ditt liv, din bittre død, så bryt med takk det grove brød. Til andre diktet som er en kraft i denne malerutstillingen hennes Annelise er Ville vinger fra Vinden ser aldri på veiviseren 1973.
Når de ville fuglene flyr gjennom mørket inne i meg, og riper med kalde vingespisser i duggen på hjertet mitt, da vet jeg heter en forsoning at all steinen i mitt liv, all tungt som ble lagt på meg, var til bare for at jeg bedre skulle kjenne disse pinefullt salige snert av ville vinger. Var det Børli Kristen, spurte Anna-Lise meg på kickoffen i går kveld. Kan dette være et mulig svar? I hvert fall er det et åpent spørsmål han etterlot seg. Hans døde 26. august 1989, altså i morgen er det 26. august, 29 år siden. Tro fra Harmonikk 1991. Om jeg tror på Gud, tja, jo da, på min egen måte. Men det er vel mer et spørsmål om Gud tror på meg. Jeg er fortsatt August. Her kommer et dikt jeg har valgt ut. Det har både August i seg og kan si litt om hvor vanskelig det er for en kunstner å få tak i det som han eller hun skal uttrykke. Dette være seg gjennom dikt eller gjennom maleri. Diktet er fra samme diktsamling som Ville vinger, nemlig Vind ser aldri på veiviserne. Sette grime på natta. Du får ikke tak i det. Det er bare anelser, bevegelser i mørket, langt inni deg, bakom ordene. Det er som i barndommens dager. Du skulle hente hesten heim fra hamninga i svarte augustkvelder. Hørte knepp i hovedleddene på gampen, og pusten forunderlig helt mot det våte graset. Men dyrekroppen gikk i ett med mørket, og himmelen raslet av flaggermus. Du sto der tafatt og prøvde fåfengt sette grime på sjølve natta. Det tredje diktet som Anna-Lise har valgt ut er fra Dagene går mot vest, 1982. Ei bok som viser samarbeidet hans hadde med sambygdingen og maleren Arne Martinsen. Innen denne utgivelsessjangeren hadde han i 1979 gitt ut en bok med Kåre Tveter, Når kvelden står rød over hestegraten. Men her har Anna-Lises utvalgte dikt fra 1982, utgivelsen. Du lever. Du rusler gjennom skogen med sol på hendene som varmen av blyge kjærtegn. Da trår du på en kongle på stien. Kjenner det mjuke trykk av den gjennom sålen på skoen din. En liten hendelse, så liten at den nesten er ingenting. Men vær hos den med hele ditt menneske, for det hender deg på jorden dette. Du lever, lever. Og så velger jeg meg til slutt et stort dikt for meg i hvert fall, hvor viktig poesien har vært og er på jorda. Ved denne anledningen poesien i Anna-Lises malerier og poesien i Hans Børlis dikt. Vi er inne i et år som hun sa som åpnet det. Det er et Hans Børli-år der han hadde vært i 100 år, hadde han levd 8. desember. Han lever jo. Og her i Hamar kunstforening skal vi feire. Det er en stemme i alt, til og fra. Blant annet er Malalas stemme i et bilde på veggen her, bakom. Ja. Det kan du si mer om etterpå. Her kommer diktas hals som slutter av min seanse. Hviler i en stor mildhet fra Vinden ser aldri på veiviserne, 1976. Ved kveld, når stjernene går vestover og jorda overgir seg stille til sommerhimmelens fred, da kjenner du som en iling i selve ryggmargen at alt liv blir lukket inne i ei varm, vennlig hul hand. Og løftet varsomt opp hele verden
hviler i en stor mildhet trass i alt. Hviler i en stor mildhet med alle sine sinnssykdoms, panservogner, barnemordere, kriger. En stor, hvit mildhet som en gang skal skape mennesket. Og da ved en ny tidsregningsbegynnelse vil ondskapens svarte brakkland bli omdannet til åkre som duver for vinden. Det er derfor livet holder ut på planeten Jorden. Det er derfor blåklokken er like blå hver sommer i graset. Og fuglene ligger gyllene når de flyter på vinden høyt over hvetelandet i solnedgangen.